Stavanger, the most beautiful city in Norway. I dag får faktisk Stavanger ganske bra vær. Med sol og 18 grader, og ja, det er ikke langt ifra at det er sommerens beste dag. Det er jo ikke det da, det har vært dager med sol og over 20 grader også. Men i forhold til det været som har vært, og det været som vil komme, så er i hvert fall dette en dag jeg vil anbefale å ta fri, ta på deg shorts. 18 grader og shorts, det går sikkert i Stavanger der. Det hadde ikke gått i Spania. Som dere ser, så holder hele varmebølgen på å forsvinne herifra. Det er vi ikke leie for i det hele tatt. Dere får ha en riktig, riktig god tirsdag alle sammen. Nytt dagen i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap! Og det er hetenskap! Hetenskap, folk! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut og uten oppmerksomhet. Heden skal folk ut. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade. Sleng ikke gul.